ta heisen. Fordi den har sittet fast igjen før. Den kommer. Liksom litt sånn. Ja, altså, jeg tenker, jeg vet ikke hva de brukte det liksom på. På luftig, trensing. Er du klar? Ja. Catching a ghost live. Det er så fint her. What? Oh, wow. It's a different picture setting everywhere. I know. Vink og si hallo til folk da. Hallo. New York! So pretty! Yay! Hello. Nei, jeg filmer bare. Som en person som har evnet å påvirke andre gjennom de sosiale kanalene sine. Vi provoserer, engasjerer, underholder, inspirerer, og de er ikke redd for å bruke stemmen sin til å sette dagsorden når det er noe de synes er viktig. Mange av dem har stor troverdighet, enormt engasjement og en misunnelsesverdig økonomisk sans, og de kan nå ut til mange hundre tusen hver gang de legger ut noe nytt. De bruker blogg, Instagram, podcast, YouTube, Snapchat. De lar folk komme utrolig tett innpå seg, og de byr på utrolig mye mer enn det filtrerte og såkalt perfekte. Ikke sant, Vanessa og Synnøve? Ja, dere byr på mer enn det. Det var i utgangspunktet 10 nominerte i kategorien Årets influencer som leserne kunne få stemme på. Og de tre som satt igjen med flest stemmer når vi hadde telt opp alle sammen, er følgende. Emma Ellingsen, Sigrid Bonde Tusvik og Lisa Tønne, og Sofie Elise. Årets prisvinner har gjennom stor åpenhet, både på TV, på bloggen og ikke minst gjennom en utrolig populær YouTube-kanal, bidratt til økt kunnskap og toleranse om et vanskelig og tabubelagt tema. Mange barn og unge i dag
går gjennom en utfordrende og sår kjønnsidentitetsproblematikk, og årets influencer har bidratt til å kaste lys over opplevelsen av å være født i feil kropp. Bare 16 år gammel, så har hun allerede blitt et forbilde for unge mennesker både i inn- og utland. Og det kom til syne når stemmene skulle telle seg. Hei, og velkommen tilbake til en ny video. Jeg skulle egentlig fortelle dere om hvordan det er å være født i feil kropp, min historie, bla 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 bla. Men jeg tenkte heller, jeg svarer på spørsmålet. Hvordan merket du at du var født i feil kropp? Jeg merket det først og fremst, eller jeg så hvordan jeg merket det, det var vel mer at jeg bare likte jenting, Barbie, dokker, everything like that. Men etter jeg så en dokumentar som var om amerikanske gutter og jenter som var født i feil kropp, så bare forstod jeg, ok, det var faktisk an. Så kjør på! Og så det her bare kjørt. Kjør på. Jeg hadde aldri trodd i hele livet at jeg skulle vinne en pris som dette. Og jeg er utrolig takknemlig for at jeg kan bruke stemmen min da, på å snakke om det å være født i feil kropp, og være med på å dele kunnskap da. For jeg mener om folket får kunnskap, så kan det bli mindre hat og ja, mer åpenhet da. Så tusen takk! Her. Takk. Så du jakka di? Den er på bordet der! Har du nøkkel? Ja, jeg har nøkkel. Nede. Åja, den trenger ikke. Trykk, trykk, trykk hjemme. Åpne, åpne. Der er mamma. I spy, mom. Hvis dere lurer på hvem som spiser maten til Wenche, her er svaret. The crew. The crew. The squad. The squad. Hvorfor fokuserer du ikke? Sånn. Yummy. Goodie bags fra Jan Thomas. Oi, wow. Mye sminke, mye ting til håret. Makeup fixing spray. Jeg skjønner ikke hvorfor den ikke fokuserer. Ja, ja. Takk, Jan Thomas! It's a wrap.